med sitt statsbesøk I Norge. Det første stopp var en velkomstseremoni på Slottsplassen I Oslo for rundt en halv time siden, der kong Harald, dronning Sonja og kronprinsparet var til stede og tok imot presidenten og hans kone. En inspektion av garden var også en del av programmet som vi så. Flere islendinger som bor I Norge hadde også møtt opp. Dette det første statsbesøket fra Island siden 1997. Ja, den islandske presidenten ble tatt imot på tradisjonelt vis, reporter Martin Roaldsø. Det ble han. Nå de allerede gått inn. Her holder de på å rydde opp. I vindu nummer tre fra slottsbalkongen der oppe, så det nå fotografering I det såkalte fugleværelset. Der tar de offisielle fotografiene, og så det gaveutdeling I det hvite rommet etterpå. Kristi Majeskrede, du har et spesielt ansvar I Dagsrevyen for å dekke kongehuset. Hva det mest spennende på programmet videre nå? Ja, nå går det slag I slag. Nå det intens relasjonsbygging mellom nasjonene I tre dager til ende. Og jeg har merket meg spesielt nå at det har så mye de skulle ha gjort for disse tre dagene, at allerede nå klokka 11:30 så skiller kong og president lag med sine fruer. Og mens herrene da gjør unna en del seremonielle ting med å besøke statsminister og storting, så får damene på et seminar om likestilling. For det en sak som Norge og Island har mye til felles, og som kanskje Island ligger litt føre. Den islandske første dama, hun skal holde tale der. Eliza Reid skal snakke om likestilling på islandsk, og kanskje det sånn at de ligger litt foran oss, for på kvinnedagen I år så innførte Island lov om likelønn. Og så det ikke første gang det har vært statsbesøk til Norge. Hva det som hva det som målet med et sånt statsbesøk? Altså det tredje gangen Island sender sin president på statsbesøk, sist var for 20 år siden. Men det handler jo om at nasjonene skal stadfeste relasjonene, bygge et godt forhold, og at både politisk, kulturelt og innenfor næringslivet at den skal bygge gode relasjoner. Næringslivet har stor nytte av sånne statsbesøk med å møte andre og få dra hjelp av statsoverhoder da, til å knytte nye band forretningsmessig. Hvor mange statsbesøk har kong Harald hatt? Han har vært verdt 45 ganger, altså dette det 45. statsbesøk kongen verdt for, og han har vært selv på besøk 46 ganger, så han en erfaren verdt. Og helse på slottet. Dette det første statsbesøket fra Island på 20 år. Herr president og fru Eliza Reid, det en glede for dronningen og meg å ønske dere velkommen til Norge. Islendingene holder gjerne sin høvding høyt og lenge I ære. Det ikke så ofte vi får lov til å gjøre stas på Islands statsområde. Ja, det faktisk 20 år siden vi hadde så fint besøk. Så nå var det sannelig på tide. Når gode venner møtes, taler man ofte om gamle dager, og vi har mye å snakke om. For eksempel vår viktige felles sagalitteratur. Kunnskapen om Norges historie ville vært betydelig mindre uten de islandske tekstene. Vår viten om norrøn mytologi ville vært sterkt begrenset, og verdenslitteraturen
ville vært fattigere.